setter vi I gang. Yep. Får vi begynne å jobbe litt med dette her prosjektet. Det må vi. Ja, det vi nødt til. Nei, da, men vi var jo heldige da, med dette her rådet for folkemusikk og folkedans. At vi kan drive forarbeidet for, mot betaling nærmest. Ja, ja. Det synes jeg kjempefint, altså. Det ble noen kroner på det da, så da har vi jo litt å starte med I hvert fall. Ja, da enda mer blir det. Det fint, dette her fronten og nullsaker jo enda finere, vet du. Håper vi får mye jobber der. Ja. Prosjekt Det Mangfoldige Reisendelivet. Da altså hendelsen lagt til 1928, og Jularbo Karl sitter og spiller på et typisk trekspill av merke NM. Og den påkledningen, der må vi sjekke antrekket. Men nå det jo 30 varmegrader, så vi har lettelser I antrekket nå. Men han skal I alle fall ha lys dress, hvit skjorte og tvers over sløyfe eller slips. Og melodien som spilles Solbakka-låten. Det en vals som kjennetegner både Kalle Jularbo og Ernst Rolf og Fritz Lindblad. Men hvor jeg? De her, på Gardermoen. Jeg I Norge på turné og øver til konserten I kveld. De forstyrret meg midt I Solbakka-låten. Solbakka-låten? Ja, Solbakka-låten. Den som jeg og Ernst Rolf spilte inn I London I 1919. Men vi har ikke laget melodien. Det en som heter Kassel som mester for dem. Ja vel, og hva slags lirekast det de spiller på? Det ser ut som et møbel. Hva de for slags kar som ikke vet det en gang? Vi har ikke sånt noe I 1830, så hva har skjedd? Ha, de bommer med nesten 100 år, min gode mann. Vi lever I 1928. I alle fall gjør jeg det. Thank you.
spillet som vi gjør det på, det blir jo her. Så kornlagret, da blir det foredrag. Det egner seg veldig godt til PowerPoint-presentasjoner. Da får vi se hvordan været blir utover sommeren. Da min far tok meg på fersk gjerning med trekspillet sitt og hørte at jeg spilte hele repertoaret, så sa han bare: "Det var som katten." Og dermed var det jeg som var spillemannen der i huset. Ja, så kom det en herr Andersson og inviterte meg med på turné. Da var jeg 7 år. Det Anderssonska Svårighetsselskap het dette. Turnéen gikk til Norge og endte opp i Dovrehallen i